Hei sånn gus, hvor er det hjertelig velkommen tilbake til Vikavall. I dag så er vi på Uds og Utsøya. Ja. Og jeg tror for lava. Ja da! Ja, men jeg bare skrudde på knappen, og så går det så bra. Du, kan jeg fortelle deg noe sykt nå? Ja, katter med slips. Nei, ok. Nei, i dag er det julaften! Hva raper du? Jeg klarte ikke å få. Fantastisk. Det er faktisk helt rått. Så, i dag går vi rundt juletreet, som du ser. Fylt med lava. Så, jeg har tenkt veldig mye. Liksom sånn, hva skal vi gjøre da? Julaften og... Vi kunne laget et juletre, men så er det liksom sånn... Ja, det har jeg tenkt selv. Et gigantisk juletre, liksom. Vi har jo egentlig et tre utenfor her da, som vi kunne pynta. Jeg har det treet der, ja. Det er snykt, ass! Ja, det er ganske... Det er et misfostret tre, altså. Det er skikkelig snykt tre. Vi kunne gjort det, men... Hva er det du... Jeg driver og spiser og dreper edderkopper og løper rundt med, ja, 50 FPS. Du, ja, det skal jeg også si. Jeg har plutselig fått så mye frames, jeg. Oi. Det vil jeg gjerne ha også. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Jeg ligger på sånn 150 og sånn, ja. Oi, oi, oi. Men det gjør, ja, hopper og koser meg på 40 gjerne. Det der julegreiene, det er kult det, altså, men jeg tror ikke vi skal dedikere en hel video på det. Jeg vet liksom ikke. Dere kan bestemme litt i kommentarfeltet nå. Vi lager en vanlig video i dag, og fortsetter med vårt prosjekt her nede i Gucci-hula vår. Hvis det er noe du ønsker at vi skal gjøre som er veldig julete, så kommenter det i kommentarfeltet, og så gjør vi det, ok? Det går ikke an å lage et lite juletre da, på en pinne her inne eller noe sånt. En pinne her inne? Kanskje det ikke er meningen at man skal crafte det? Kanskje det bare er her for å spawne inn? Inventory, cheat mode. Ja, vi jukser, men vi skal lage jul. En god sak. Ja, det er en fin sak det. Ok, sånn, nå har jeg hentet litt ting. Sånn, tilbake til recipe mode. Nå kan jeg ikke gjøre det lenger. Nå kan jeg ikke trykke her, og det kommer opp ting sånn. Skal vi gå ut og se hva som skjer? Ja! Wow! Åh, ok. Jeg vil sove. Det er monster nedbake her. Du går slakter dem. Det er monster i nærheten. Jeg ser ingen. Hallo? Hallo? Da. Det går an å flytte senga. Flytter du senga? Mhm. Da var det drimen nede der. Da får vi jo sove. Vi må flytte tilbake igjen med en gang. Driver du og er morsom nå, eller? Hva da? Dør du, hva er det her for noe tull da? Hva da? Nei, jeg skal fikse på det en gang. Det skal være sånn. Jeg kjenner det irriterer meg, selv om jeg ikke ser det herfra. Du bare vet at det... Ja. Ai! Åh, fy søren! Ja, det der slår du meg da! Åh, ja, men jeg er skvatt! Åh, der er Rubber Tree-samlingen vår, ok. Ok, så vi har de blokkene her. De blokkene her. De er jo kule. Se, her kan du få en julegave. Åh! Åh! Aner ikke hvordan man... Giftkart? Ja, jeg aner ikke hvordan man bruker det. Ja, tusen takk, jeg bare legger den der så lenge. Oi, se der, ja. Er det her som er sånn der en misseltein? Nei, det er det ikke. Det her er bare sånn der krans, dette. Det er det du ønsker deg til jul. Ja, og så kunne den henge her sånn, rett og slett. Og så har vi den. Ja, så er det slutt. Det er kult, da! Jeg synes det er bra grafikk også, jeg tror det er Minecraft. Ja, ja. Ding! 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 Var det juletreet? Nei. Ah, det var jo små, ja. Det er juletreet. Der, ja! Vi har ekte juletreet! Vi må jo ha en sånn nede i huset, da. Ja, ok, da. Det går an å gå på treet, faktisk. Går an å gå på treet? Gå på treet. Det går an å gå på treet i Norge også. Ja, men da må du legge den på bakken først, da. Eller gulvet, eller? Det er ikke plass her. Nei, det skal du ha den der. Det går jo ikke. Vi må jo ha den. Hadde ikke vært kult det her, gjør det en gang. Det er ikke høyt nok her. Da får vi bare grave opp til det funker. Det blir jo hvertfall ikke symmetri her, da. Ja, det er jo bare midlertidig. Ja, ok, det er sånn da. Du tar jo ned juletreet, ikke sant, når jula er over. Skal vi grave ned? Skal vi grave ned juletreet? Skal du grave ned, opp ned her? Skal jeg grave opp ned? Nei, plant de der i kubba igjen, da. Holder det? Det er fortsatt ikke plass, nei. Kanskje må ha et lenger, for den tar vel sikkert... Ja, tenker jeg hvis den tar i midten der nå? Nei. Kanskje du må plante den i jord? Nei. Det er ikke, you can't place that here, something is in the way. Nei. Ja, da går det ikke an. Da går det ikke an. Da får vi ødelegge et annet rom, og bare grave til det går. Men du må fikse taket her.
Du har tre blokker på deg. Jeg har en. Du har en. Jeg har ingen flere på meg. Jeg satt et juletre der nå. Jeg har sett opp et juletre her nå. Åja, det fanns et mindre. Ja, tydeligvis. Ja, det her er jo innestørrelsen din. Du får ikke en litt mer i hjørnet da. Det her irriterte meg litt. Det er så langt inn i hjørnet det går. Ja, det, ja. Nei, men da har jeg i hvert fall juletre. Ok. Hvor mange juletrær skal vi ha? Hvor mange juletrær skal vi ha? Hva er vanlig å ha? Er ikke det ett da? Spørs hvor stort hus det er, tror jeg. Men se på huset vårt, da vi har ett dekorert rom, og resten er sånn der huleborstatus. Så... Nei, nei. Jeg har noen greier her også. Da pyntet vi bjeller, og det er ikke mote på det. Der ja. Nei, nå ble det feil vei nå. Dette er jo sykt irriterende nå. Ok, jeg prøver igjen da, altså. Det er nydelig. Mhm. Hva er det du har plantet lys midt i luften her da? Hva driver du med? Du la merke til det, ja. Men går det an å få lys i deg, eller er det bare... sånn? Ja, du har jo ødelagt hele greia her da. Hvorfor går det an å plante sånn midt i luften da? Det er jo ikke greit da. Det er jo ikke greit da. Du kan pynte til jul, ikke ødelegge, hallo? Åh, oh, den der synes jeg var gøy. Var ikke den fine veggen? Fy fader. Åh, jeg blir så griner. Er det din side? Ja, for det er hodet mitt, det er Tentacler's head. Tentacler's head. Du må ha Nubox head. Hva er Nubox head? Og så har vi juletre her. Ja, og her skal vi legge alle gavene som vi får akkurat ingen... Alle gavene fra Akim. Ja, det er Twitch-sub, det. Har han subba til deg? Nei, men det synes jeg han skal gjort, altså, til jul. Ja, det synes jeg. Jeg skal si det til han. At han burde subbe til oss. Til julegave. Jeg har fightet lenge for den, ja. Han kommer aldri til å gjøre det. Jeg har en gave til til deg. Åh! Håper ikke det du holder i hånden av hvertfall, for jeg er med. Et kjøttstykke? Nei. Er det lov til å se, eller blir det avskjørt da? Nei, jeg får ikke lov til å se. Det blir bra. Det blir bra. Nei, det blir så bra. Hva er det jeg får nå? Hva er det jeg får nå? Nei, jeg driver og jobber. Ok, nå kan du se. Jeg er bare halvveis, men jeg har lyst til å presentere til deg for det om. For jeg vil ikke at du skal stå etter hjørnet, fordi du har nesten hjulpet meg. Nei, jeg skal ikke presentere gavene enda. Vi skal lage en maskin. En tidsmaskin? Nei, da søk på painting. Vi må gi den strøm. Hvor skal vi gi den strøm igjen? Strøm? Gi den bare strøm der så lenge. Åja, det er såpass lat, ja. Men nå kan ikke jeg se lenger, eller? Nei, nå er det best om du lokker øya. Åh, det her er så gøy! Det her er så utrolig gøy! Shoutout til deg som tweetet meg løsningen på det her. I love you. Og det gjør Bjørn også. Jeg gjorde noe rart nå. Jeg kom bort til Q. Så kastet jeg øksa mi, og nå finner jeg den ikke lenger. Du, ta... kom da. Hvis jeg finner den der. Ok. Gå tilbake. Ja? Ser du ikke gaven din? Ok, hvor varmt er det nå? Jeg ser den foran meg. Varmt. Veldig varmt. Nå er det kaldere. Varmt, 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 varmt. Åh, fy søren! Der er det varmt, altså! Hvor er det nå? Åja, gulvet, ja. Du har gravd et hakk lavere. Nei. Oi, hva er det jeg gjorde nå? Conduit fasade, ja. Ja, jeg har lagd blokker som du kan male i akkurat den teksturen du ønsker, som kan plasseres på de kablene. Åh, da kan vi ha sånne lavastone da, som vi pratet om. Det kan vi, vet du. Det er litt rått da, du kan male bare. Ja. Og han bruker bare strøm uansett hva du velger, eller må du liksom ha en type av den du vil at den skal se ut som? Ja, du må ha en type. Men det er ganske rått da. Ja. Da kan man jo faktisk lage gold ingot rom, som jeg har hatt så lyst på. Stemmer. Nice. Det her var fin gave. Det var nice. Jeg likte maskinen her, ja. Det er bra. Så nå kan vi lage gold ingot rom. Ja! Det er egentlig det jeg skulle fått i julegaven, men maskinen i seg selv er jo gaven. Vær så god. Det er veldig gøy. Vil du ha julegaven av meg også, eller? Ja, det er spett her. Sånn. Pinsjebein. Legger du under juletreet? Det er tanken som teller, da. Ja, det er det. Jeg har spratt tilbake. Men altså, jeg mistet øksa mi. Jeg kastet den her borte. Lag ny, da. Ja, da skal jeg ha diamond. Nei. Kast den her i grann. Da gidder jeg ikke å lage ny, hvis ikke jeg får diamond. Nei, du får ikke diamond. Vi har så lite diamond, og diamond trenger vi til å lage andre ting. Hva er det neste beste, da? Er det den der røde? Ta ruby?
Ruby. Ruby. Det er kjempebra. Men du, jeg stikk også, ja. Vi får ta runda nå. Ha det. Ja. Ønsker dere en fantastisk god jul videre. Håper dere får alle de pakkene dere ønsker dere til jul. Siden denne videoen har vel mest sannsynlig kommet ut før dere har åpnet pakkene deres. Så folkens, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Det at dere ser på meg er en julegave til meg, så takk for det. Og sett gjerne en tommel opp, abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle de du kjenner. Også de du kjenner. Og så ses vi igjen i morgen, folkens. Stay awesome, for det er du. Og ha det bra.